Først verda 4 vegger I et bittelite klasserom. Der lyt noen rive vegga ned, så unga får sett seg om. Det derfor du skal bli lærer. Han som sitter helt bakerst, uten å si et ord. Det noen som gjør at for han dette en trygg plass på jord. Det derfor du skal bli lærer. Og noen litt tenner gnisten og den som skal finne opp noe smart, som skal redde verda vi ødelegger. For slekke ideer lyt ha en start. Det derfor du skal bli lærer. Men ikke noe at dette skjer om ikke noen våger å se på framtida som lyser mot en I øya på 25 små. Og det derfor du skal bli lærer.